Da det en ny episode i Rettferdspodden, og vi har fått Jens Brun Pedersen. Du pressesjef, det det heter hos dere? Ja, det visst nok det. Det det, ja. Vi skal få lov til å kalle deg Jens i løpet av samtalen. Det bra, fordi at jeg taler ikke på vegne av noen som helst. Dette et vanskelig tema, og så jeg får prøve å svare så godt jeg kan kun for meg selv. Ja, nei, men det bra. Vi har et spørsmål som vi begynner med til alle som vi snakker med, fordi det litt av meningen å prøve å finne ut hva rettferdighet for deg? Ja, det ikke lett å svare på, som jeg sa. Altså rettferdighet i seg selv, altså isolert som begrep, gir kanskje ikke så mye mening, tenker jeg. Det må jo settes i forhold til noe. Altså til et menneske, til omgivelsene, til tilværelsen, til menneskerettigheter, kanskje. Altså, det egentlig et fasitsvar, tror jeg, på dette, og ikke noe sannhet eller ikke sannhet rundt begrepet rettferdighet. Men jeg tenker, nå for tiden så jobber jeg mye med menneskerettigheter. Altså, Human-Etisk Forbund jo opptatt av menneskerettigheter som et sånn felles verdigrunnlag som vi kan ha på tvers av tro og livssyn. Og det jo et verktøy som menneskene selv har opp gjennom mange, mange år forsøkt å bruke til å få definere hva hvert individ bør kunne kreve av storsamfunnet. Altså rett til mat, til utdanning, til trygghet, sånne ting. Og de definisjonene heldigvis ikke hugde stein, altså det ikke hellige skrifter. Disse kan vi bedre fremdeles. Noen mener jo at menneskerettighetene for individuelle, mens andre kulturer litt fjernt fra Vesten legger mer vekt på familien eller landsbyen. Men det jo, jeg tenker at rettferdighet nedfelt i menneskerettigheten kan gi oss en viss pekepinn på hva som bør være rettferdig for oss som individer, men også kanskje som familie og småsamfunn. Og de grunnleggende og skal sikre individene frihet, helse, arbeid, utdanning. Det et sted kanskje å begynne. I og med at vi da prøver å legge lista litt opp mot menneskerettighetene, så tenker jeg rettferdighet som mål i seg selv blir en utopi. Ja, altså det kan fort bli et sånt litt vagt begrep, kanskje litt abstrakt, hvis du ikke setter det i relasjon til andre ting. Altså min yrkesbakgrunn journalistikk, og ideelt sett skal jo journalistikken ta parti for den svakeste i samfunnet. Altså mot, ja ideelt sett sa jeg, nå det vel mer om pupper og kjendiser og stell, men tar man journalistikken på alvor, så det litt klisjéaktig, kan jeg si at en journalist bør være folkets representanter i maktas korridorer. Altså i forhold til de som utøver og har makt, økonomisk, organisatorisk, politisk, kulturell makt, så bør på en måte en journalist ta stilling til den enkleste av mottakeren, altså den som befinner seg kanskje nederst på stigen, og utfordrer makta, avklare maktmisbruk, korrupsjon og så videre. Jeg vet at dette høres veldig ideelt og kanskje naivt ut, men som et utgangspunkt, et verdistandpunkt, så kan man si at journalistikkens fremste oppgave burde være å peke på og fokusere på der hvor det kan sies at her det urettferdighet overfor individer, eller et system som urettferdig. Og da settes det i sammenheng med samfunnsforhold, med maktutøvelse og så videre. Og det en viktig oppgave som pressen har, og som jeg håper, til tross for kommersialisering, til tross for tøffe arbeidsvilkår i medieverdenen, så håper jeg at, og til tross for at journalistikken blir mer og mer infotainment, så håper jeg likevel at
for fremtiden at det finnes en del av norsk medieverden, presseverden, som har den kjernen igjen av seriøsitet og holdninger og verdier. Jeg synes dette leder over til et ganske interessant spørsmål, fordi vi trekker frem en yrkesgruppe som tydelig på å kunne ha en rolle i forhold til rettferdighet, altså journalistene, selv om vi kan snakke om puppejournalistikk og det ene og det andre. Men det leder meg litt mer over på hva vi som da enkeltmennesker, kanskje ikke da journalister siden vi har omtalt det, men hva som vi enkeltmennesker kan gjøre for å bidra til kanskje litt mer rettferdig eller bedre Norge, for å gjøre det enda bredere, men litt mer rettferdig. Ja, da la det begynne å bli vanskelig. Ja, hva kan vi gjøre? Vi kan jo støtte de bevegelsene som villige til å skape endring. Det være seg innenfor politikk, miljø, ideelle organisasjoner kanskje. Det en måte å gjøre det på. Støtte politisk, jeg må bare avbryte litt der. Ser vi ikke at ofte politikerne egentlig med på å gjøre Norge nærmest mer urettferdig i det siste, kanskje? Jo da, det kan godt sies, men det finnes nok deler av også den politiske rørsla som kanskje utfordrer oss mer enn andre. Altså utfordrer oss som enkeltindivider. Altså vi nødt til denne velstandsdelen av verden som vi lever i, så vi jo nødt til å begynne å offre noe. Altså, og det tror jeg kanskje den yngre generasjonen muligens villig til etter hvert, mer enn oss etablerte og middelaldrende. Men vi så globale, og hvis vi skal solidarisere oss med nasjoner og kulturer som på vei opp, og hvis vi skal ha med resten av verden i den velstandsutviklingen som vi nyter godt av nå, og har gjort lenge, derfor også har brukt mye av ressursene som tilhører hele kloden, så vi nødt til, og jeg nødt til også å begynne å tenke, være villig til, mentalt forberede meg på, til å begynne å offre noe av kanskje min velstand, av mine luksuriøse vaner, av mine tilvante, privilegierte vaner. Og det lett å si, og når det kommer til beinet, så det kanskje ikke så lett å gjøre det. Men først en mentalitetsforandring kanskje, og deretter så kan det medføre praktisk handling også, får vi håpe. Men du, Jens, du drar dette også litt over i det globale perspektivet. Jeg ønsker å trekke det litt tilbake til Norge igjen, For både Fattighuset og vi i Stiftelsen Rettferd for Taperne, som står bak denne podcasten, eller samtalen om du vil, vi jobber jo med grupper hovedsakelig lokalt i Norge. Og da det interessant å høre med ditt bakgrunn om du har kjennskap til eller tenker på noen grupper eller enkeltpersoner som du mener har kanskje vært spesielt urettferdig behandlet i Norge. Ja, nå går jeg daglig i Brugata. Jeg jobber i Brugata, altså, som da nok så kjent sentrumsgate i Oslo, som leder over til Grønland. Og det et fyrverkeri av en gate hvor vi har tiggere, romfolk, narkomane, i alle slags regnbuens farger. Og der blir man påminnet om at det en del mennesker som ikke tar del i den velstanden som vi andre har, som har jobb og bolig og ordnet forhold. Så det første jeg tenker på kanskje, når jeg går av trikken, så den nye plata på en måte, det enden av Brugata, og der ser jeg jo stort sett heroinister, tenker jeg, som venter på stoff og forsyninger, og ser hvordan den avhengigheten har redusert det fysisk. Skal Norge som nasjon ha dårlig samvittighet for de narkomane, hvordan de behandler dem i dag? Det synes jeg absolutt. Ja. Det synes jeg absolutt. Og
nå har vi hatt en streng narkotikapolitikk i så mange år. Og jeg leser at folk som har fulgt med på dette bedre enn meg, og kan mer om dette, sier at dette ikke vellykket. Og det har jo til og med også fedre til narkomane jenter også pekt på. La oss si det rett ut, Thorvald Stoltenberg, som har sett dette på nært hold. Og her det på tide at norske politikere og kanskje helsemyndigheter og så videre tenker helt nytt og villige til å ta radikale andre grep, som visse andre nasjoner visstnok også har gjort, med bedre resultat enn det vi har klart i Norge. Det uverdig å se, og det bildet jeg ser hver morgen et bilde på at vi ikke har lykkes altså, med narkotikapolitikk. Og da, jeg snakker ikke nødvendigvis om legalisering, kanskje det en god løsning, men ikke minst hvordan de blir behandlet, og hvordan de kanskje blir fanget opp av helsevesenet og så videre. Jens, det fredag ettermiddag, og jeg har ikke tenkt å holde deg her i løpet av hele helga, så derfor skal jeg komme med et siste spørsmål. Men det synes vi ganske viktig, for vi opptatt av å se personer, og se grupperinger. Og vi har snakket om de som kanskje har slitt, men la oss se på litt andre siden. Finnes det etter din mening en enkelt person eller gruppering som kan kanskje være, eller for den saks skyld, symbolet på rettferdighet i Norge? Det ikke lett å svare på. Hva menes med det? Altså en person som kanskje har offret noe, som kanskje har, det du tenker på, for altså, å hjelpe andre. Når du tenker ord rettferdighet, ja. Så tenker du den personen, eller den grupperingen, det det nærmeste vi kommer rettferdighet i Norge, da. Ja. For å holde meg til de narkomane, så jeg kjenner jo litt til Are Knudsen, som sikkert strever med sitt. Men jeg har jo sett og notert meg at han har fått en veldig respekt i store miljøer, og en utbredt respekt for hans innsats for de narkomane. Og deres kamp, og hans kamp for å bedre deres forhold. Ikke minst hans stadige oppfordring til at de bør behandles med mer verdighet. Ikke minst av politiet, av alle oss andre. Så det jo noe kanskje jeg kan ta spontant si. Så ja, la oss si han. Kan være et forbilde for flere av oss. Ja. Så hvis Norge skal dreie seg til et kanskje litt mer rettferdig samfunn, så dine avsluttende ord at vi kanskje bør ta en runde på narkotikapolitikken i Norge? Ja, faktisk.